Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake med en helt ny video av Zoon. Så vi fortsetter da vi slapp sist. Jeg har spilt litt off-cam her på serveren. Så jeg har selvfølgelig holdt på med farmen, for det er veldig mange av dere som har skrevet i kommentarfeltet om Norvin, kan du gjøre litt off-cam på farmen da? Så skal jeg, jo, det kan jeg godt gjøre altså. Det skal jeg godt gjøre. Så jeg har gjort litt off-cam. Selvfølgelig så ble det natt, og det var litt randet. Jeg gjorde det, så jeg er 100% sikker på om jeg fiksa opp alt sammen. Se her da, jeg gjorde ikke det, vet du. Så det skal jeg gjøre nå. I videoen her så tenker jeg at vi skal ta også mine til den der ressursa. Så nå tenker jeg det at det er virkelig på tide at vi kommer oss litt videre og begynner å discover litt mer jern og litt mer diamanter og gull og hele rabaldret der. Se der, den vet jeg som har faktisk, ok, yes, den kan vi ta etterpå. Den kan vi harveste, den kan vi samle inn. Så vi trenger også glowstone, så jeg tenker å bruke i stedet for lilypads eller slabs eller sånt her. Så tenker jeg heller at vi kanskje kan pynte opp med noe glowstone her, så vi slipper å dette ned hjulene hver gang vi går og harveste. Det kan være en lur idé, eller så kan selvfølgelig også lilypad være en god idé, men jeg er gjerne ute etter så mest mulig lys som overhodet mulig, slik at da får fruene på farmen min, de får gro mye mer fortere når det er lyst. Ok, vi rakk ikke den der, men det går helt fint. Men også et lite problem her nå, det blir jo egentlig, skal vi se at de må hoppe litt ned og frem og tilbake og sånn, så det kan være at de må lage en eller annen vei midt imellom eller sånn. Det kan godt være, vi får se, men det tar vi når den, oi sånn, ja. Ah, selvfølgelig så bommer jeg på den der. Men det tar vi når den tid kommer, for jeg må hjelpe å gå rundt og hjelpe å knute litt der og sånn. Så yes, skal vi se, det har akkurat rått til brød. Vi har liksom 3 kokt mutton igjen, altså vi har 3 kokt lam igjen. Det er liksom alt av mat vi har igjen til å spise, så oi, vet du. Ah, nå hadde jeg jo frø her nå, selvfølgelig så setter jeg den igjen. Ok, da må vi gå tilbake og gjøre det, før vi fortsetter på noe annet. Hva vil skje her nå? Det var her jeg slapp sist, vet jeg. Det var ute. Så da må jeg bare, ja, det var ikke så mange, så det går bra. Så da bare spurter vi tilbake og får tak i, eller får på oss noe gear, og så stikker vi ned i en gruve, og så ser vi om vi finner tak i noe. Noen spennende ressurser og sånn. Så jeg tenkte litt på veien jeg kommer til å bruke bort og frem og tilbake. Og da tenkte jeg å bruke lyswood sammen med sandstone, siden det er en veldig fin kombinasjon av to blokker. Så, men uansett, det vi kommer, har ikke kommet oss sånn ennå, så vi får bare vente litt på det. Skal jeg litt vete her nå. Vi trenger ikke noe mer jord akkurat nå. Kanskje jeg skal ta med en del kull da, for at vi trenger en del kull. Spusvidd, det vi har nok av det, vi har en stor spusviddåker, eller hva du kaller det, bak her. Ta med en, vet du, jeg tar med alt da. Altså, ellers så sparer vi andre. Nå kan vi ha torch her. Kanskje, muligens, vi trenger en pickaxe til, hvis jeg hadde nok, hvis jeg hadde cobblestone, hadde jeg, 9 stykker, ja, ok, den er grei. Kan vi se, så lager jeg i alle fall en stone pickaxe til her nå. Jeg skal ta, og så ta med 8 av dem her. Nå bytte jeg selvfølgelig opp. Nei, hvorfor gjorde jeg det? Ok, crafting table skal ta med. Stikk strenger jeg ikke. Jeg kan skal ta med 12 av dem her. Nei, 6 skal jeg ta med. Ikke cobblestone, 6. Skal vi se nå. Oi, sånn. Vi må komme oss over her. 6, 7, 8. Så vi kan lage oss en ovn. Der, en furnace. Har vi noe? Nei, det hadde ingenting der. Og da tror jeg vi egentlig er ganske ready to go. Ja. Det ser sånn ut. Så jeg har vel lyst å forske litt på den hula som er borti her. Siden at det var en ganske stor hul borti her nå. Skal vi se om vi finner da. Skal vi se om han her? Nei, men ikke om han var borti her, var han. For jeg har tenkt å lage noen greier nedi her og sånne kroner. Jeg har tenkt å lage noen greier, noen undergrunnsvei eller et eller annet, noen sånn fancy design-tingetang. For her, vet du, her var det en ravine, og den tror jeg er stappfull med ores vi skal få tak i i dag. For vi gikk ikke noe lenger, skjønner vi, vi gjorde ikke det. Skal vi se her da. Så vi bare fortsetter nedover her nå. Skal vi se om vi kanskje spotter noe et eller annet. Vi kan jo for så vidt egentlig bare gå ned her også. Her ser jeg noen sopp av noen slag.
Så ja, vi kan jo også dyrke selvfølgelig sopp og sånn under det her også. Så vi kan lage oss noe, kanskje noe soppa, et eller annet for dekorasjon, eller for eksempel noe soppstuing, eller hva enn jeg ønsker å finne på. Så det blir litt spennende. Nå hører jeg allerede at det er skeletten som er oppsnedig her nå, så jeg er litt sånn bekymret. Men jeg tror det skal gå bra også, jeg tror det. Skal vi se her nå. Skal bare ta og hakke litt ned, så vi kommer oss opp her igjen. Så jeg tror vi kommer til å bruke en del... ting på den her. Jeg vet ikke, hvordan skal jeg klare å si det? Jeg tror vi kommer til å bruke den opp. Jeg vet ikke, durabilityen. Durability var det ordet jeg lette etter. Jeg tror vi kommer til å bruke ganske mye durability på å mine kull og hele pakka. Kan vi se her nå? Oi, her fant jeg faktisk, jern nå, det er supert. Kan vi se her nå, ser at Jutta er sånn helt på å gå inn og ut til serveren hele tiden. Kanskje for at han troller meg, jeg vet ikke. Men jeg tror ikke det altså. Jeg tror kanskje han har noen problemer med et eller annet med 1.9, for jeg har hørt at det er noen andre gutter og i zonen som har noen problemer med det her 1.9. De synes det legger så gærlig og... Men du, jeg kan gjøre sånn her, sånn. Kan jeg gjøre. Så når jeg miner sånn, så kan jeg plasser ut. Ah, du! Dette er jo egentlig ganske råsmart det her. Dette er jo egentlig så smart. Så kan jeg, i stedet for å ha torsje for eksempel, kan jeg bruke cobblestone. Aha! 1.9, det er jo så smart. Men det kommer ikke jeg på nå, altså. Det gjorde ikke jeg. Det der kommer ikke jeg på. Så beklager hvis jeg høres litt syk ut, men jeg var syk i går. Jeg spiller det her inn på tirsdag, så det blir... Jeg var syk på mandag. Blir vel. Hva vil skje her da? Men hvor... Åh, shit! Oh, damn, Daniel! Ikke skyp meg ned. Ikke skyp meg ned nå, kompis. Ikke gjør det. Skal vi se nå. Hvis jeg har den her nå, kan jeg slå her nå? Nei, kan jeg ikke. Nei, ok. Så jeg må ha sånn her også. Ok. Ok. Skeletten. Nå må du ikke skyte meg. Oi. Gå ned. Hopp ned. Datte ned. Ja, du gjorde det. Ok, herlig. Jeg ser det var en del mobs her også. Så jeg, det var en del monster her, så jeg er ikke så veldig gira på å... utfordre dem, for de tror jeg er gode purskyttere, i hvert fall de her. Men jeg tenker at hvis vi lager oss for eksempel en... Oi, der, jeg husker ikke at... Hvis vi for eksempel lager oss en safe bru her nå, til vannet som er på andre siden. Så, oi, sånn, vet du, jeg hører at noen som skyter meg. Det er noen som skyter meg. Hvor er den? Skeletten? Jeg ser den ikke. Jeg hører den ikke. Skal vi se her nå, det er ingenting som er så. Men jeg hører at det er noe her. Åh. Dette er egentlig litt skremmende her. Skal vi se her nå, sånn. Nå har vi kommet oss over her nå til... Vi kan kalle det her heisen vår, da. Kan vi gjøre. At det her blir liksom vannheisen vår opp. Det kan vi jo gjøre, faktisk. Skal vi se her nå. Plasser ut her. 1, 2, 3. Der og der. Ok. Super sweet. Dette tror jeg kan bli bra, så. Så bare hopper vi ned her når vi har lyst til å komme ned. Oi, her er selvfølgelig... Au, ok. Dette tror jeg funker. Dette tror jeg ikke funker. Ah, må søke meg ly, må søke meg ly. Au, ok. Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke... Nei. Dette skal ikke få lov til å ta meg nå, så nå har jeg dødd nok. Nå har jeg dødd nok, for å si det sånn. Ikke ta meg, altså, kompis. Hva skjer da? Skjer jeg deg nå? Ah, du der, au, ok. Ah, din luring, ah, ok, dem er her. Dem er her. Vi må, skal vi se her nå, er det en eller annen måte på hvordan vi kan lure oss på å komme oss ned her nå? Vi må egentlig bare hoppe ned og fighte, men det er så risikabelt å bare hoppe ned og begynne å fighte. Det er så risikabelt. Og da tør jeg nesten ikke å gjøre det. Men det føles som det, au, ok. De skyter meg derifra, da, med. Ok. De skyter meg derifra, da, med. Ok. Skal vi se, skal vi gjøre det? Skal vi gå YOLO? Skal vi gå YOLO? Vi går YOLO. YOLO! YOLO! Ok, dårlig idé. Au, jeg dør. Nei, jeg dør. Jeg dør. Dårlig idé. Det her var dårlig idé, Fredrik. Shit, nå skjønner jeg meg. Oh, damn. Au. Hvorfor slår du meg gjennom veggen? Hvorfor da? What? Hallo? What? Jeg sto jo... Hæ? Jeg sto jo inne og spørre jo. Nei!
Nei, jeg ville ikke dø. Jeg ville ikke dø, ok. Når jeg er 12 i deaths, 12 i deaths. Det synes jeg det. Jeg liker ikke den oppdateringen her så veldig mye, kanskje. Skal vi se, hopper jeg bare her nå. Der ja. Ok, dårlig det. Det var enda dårlig det. Ok, det her går ikke, vet du. Nå dør vi i hvert fall. Skal vi se da. Klarer vi å lukke dere bort, eller? Det kan vi kanskje heller ikke. Ok. Skal vi se. Get away, get away. Au, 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 au. Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg. Au, ikke ta meg, ikke ta meg. Ikke ta meg, au. Au, nå må dere passe her. Passe her, passe her, passe her, passe her. Herregud, det er så mange, det er så mange, herregud. Det går ikke, det går ikke. Jeg er så død, jeg er så død. Dette går ikke, vet du. Den nye oppdateringen her er ganske dårlig. Jeg liker den ikke. Det ene sekundet her så likte jeg den, men det andre sekundet, nei. Nei, ikke overhovedet. Det skader jo ingen verdens ting. Her trodde jeg du kan slurve eller sløve oss. Ok, sånn. Der. Hå. Der. Ok. Skal vi se. Så lenge det ikke er noen skeletten her og sånn. Eller noen creepers her for eksempel. Så er jeg ganske fornøyd. Problemet her da, det er at jeg liker ikke på det ringet her noe. For at de slo jo meg gjennom veggen. Altså hvis de ikke har klart å slå meg gjennom veggen. Så har jeg jo overlevd. Men, la oss ikke, jeg skal ikke være så irritert over det akkurat nå. Jeg skal heller bruke tiden min på å være litt positiv i stedet for, enn å være sur. Men det var litt irriterende også, jeg tror dere skjønner meg på den der. Altså når du blokker deg inn her sånn, sånn at liksom ingen kan slå av, det er liksom, det er to vegger her, så skal ikke de klare å slå det her gjennom her også. Det var litt irriterende. Så hvis det er sånn her i en ny oppdatering nå, så blir jeg litt sur egentlig, hvis det er sånn der i en ny oppdatering. For jeg har virkelig, virkelig, virkelig lyst at den ikke skal være sånn her. Jeg har ikke overhovedet lyst at den skal være sånn her, ny oppdateringa. Da blir det bare, hvordan skal vi klare å overleve da? Hvis det er noen ny oppdateringa er sånn her, hva slags idéer har den tenkt ut da? Da må du jo være godt forberedt da. Med andre ord. Her var det faktisk masse mineraler og sånn. Det er supert. Det er herlig at det er så mange mineraler her altså. Det som jeg er superredd for er egentlig alle dere her monstrene som er. Jeg liker ikke monstrene her altså. Skal vi se, har vi funnet en diamant her nå, så har de liksom vært... NU! Å herregud, vet du, det her, vet du, de hopper jo ned fra himmelen og bare eksplorer med dere folkene der. Jeg er sjokkert. I'm really shocked. Men! Nok prat om det, nå skal vi finne mineraler. Nå skal vi gå på eventyr nede i gruvene her, eller grottene blir vel her. Skal vi se da, får vi bare blokke her vannet her. Så vi slipper på å struggle med å gå frem og tilbake og opp og ned med denne vannkanalen her. Så vi bare, blir bare dregt nedover, det vil ikke. Ok. Skal vi se her nå, vi samlet en del ting da, det har vi gjort, det er med ærlig å si. Det har vært en nødlagt, det går for så vidt greit. Vi har 24 iron, det går bra. Jeg synes det er litt artig at vi har en venstre, altså. Jeg synes det er litt artig. Altså, vi kan jo selvfølgelig ha skjold eller pakke av. Det kan kanskje være en god ting vi kan bruke denne gruva, i alle fall. Men vi får se hva vi kommer til å gjøre. Vi får se. Jeg kommer sikkert til å lage meg et skjold en eller annen gang i fremtiden, men det får bli opp til fremtiden, altså. Det får ikke være akkurat noe. Vi kan bare ta det her, så får vi se hva sånne godsaker som er her. Vi kan bare gå lengst inn her, og så venter vi litt med kullet som er her også. Ta vel det kullet her også. Jeg tror egentlig at det lurer for meg å komme tilbake og bruke Fortune Pickaxe. Fortune 3 Pickaxe på kullet og sånn, i stedet for å bruke en vanlig Stone Pickaxe på det her. Men det er bare en tanke. Jeg skal ta kullet fra nå i alle fall. Alright, så da er egentlig mesteparten av ressurser og sånn tatt ned i her. Det var litt mer kull, jeg skal ta det etterpå. Det er også enda mer kull oppi her, oppi der og hele pakka. Det er veldig mye egentlig mer som gjenstår, men det meste jeg var egentlig tatt. Jeg må skrive på å se om jeg finner noe andre ting. Nei, du vet du, det der vil ikke jeg altså. Skal vi se da. Sånn, ok. Nå vil han ikke, nei. Men nå vil det sikkert. Nå vil sikkert, det vet du. Ok. Da skal vi gå over her nå. Skal lage en liten bru. Der skal vi se her da. Hva er det som er for vinter her, tror du? Den redstone i alle fall. Det er noe mer kull her. Er det ikke et eller annet, noen slags diamant da? Vær så snill.
Altså, jeg ber ikke om så masse, det er bare om jeg ber litt diamant, liksom. Det kan ikke være så vanskelig å be om det. Det bruker å være diamanter rundt lavaen enkelte ganger. Det er ikke alltid det bruker å være det, men enkelte ganger så bruker det å være det. Jeg har funnet en del diamanter bare på å grave rundt her, så kanskje lykken slår meg i dag med at jeg finner diamanter her nå. Men skjedde ut som det er noe her også. Det gjorde ikke det, og jeg tviler seg på at det var her nå. Så da fant vi ingenting der heller. Vi skal se, jeg skal komme tilbake og ta alt det her, men jeg vil gjerne ikke gjøre det i episoden her. Oi, vet du, jeg hører en zombie. Jeg hører en zombie. Vær så snill. Oi, der igjen. Au, nei, der er skrettet nå. Nei. Å, herregud. Sånn seriøst, det går ikke annet å ta en skeletten uten å ha rustning. For han er jo en torpedo, han er jo en slange som... det der går jo ikke, vi har dødd så mange ganger, vet du. Jeg føler at Minecraft har blitt mye, mye vanskeligere nå, altså. Altså, jeg tror ikke serveren her en gang på har det tatt. Jeg føler at det var ekstremt vanskelig å ta ut den der. Det føler jeg, altså. Osh, wow. Der var mange edderkopper, du. Kan vi se, der er du også. Nei, slutt. Au, ok, vet du, jeg glemmer det. Ja. Har ikke en sjanse, det er ikke engang artig engang. Åh, det her er ikke artig i det hele tatt. Det her er ikke artig i det en sekund heller. Når jeg skaffer meg så mange dødser, så er det på grunn av de teite tingene der. At de der slangene som har rapid fire og skyter som bare det etter meg med pilene sine. Nei, det der er ikke artig, nei. Det der er ikke artig i det hele tatt. Kan vi se her nå? Kan vi hoppe ned her egentlig, så har det vært mye mer enklere. Vi kan ikke det, skjønner du. Wow, det er så kjedelig, det er så vanskelig. Så er jeg så dårlig, vet du. Kan vi se her nå? Skal vi se nå? Spring! Wow! Ikke ta meg. Kan vi se, der er du igjen. Nei, ikke prøve deg. Ikke prøve en luring. Kan vi se, jeg får etter å smykke han ut, kanskje til lavaen. Kom da. Der, vet du. Se, han tok 360! Han no-scope meg, denne kisten her. Så dere det? Han tok 360 og no-scope meg, denne her. Herregud. Altså, en enkel zombie, det går fint å ta. Det går rett å ta. Men når han skal plutselig begynne å ta 360 no-scope på meg. Nei. Da, Minecraft, da er det noe fel, altså. Jeg føler at Mojang har ikke vært noe snill på fronten her. Nei, ok, jeg tror han mistet pickaxe min, men det gjorde jeg ikke. Åh, det der var skipt, altså. Det der var skipt. Nå skaffer vi oss 2 liter eller noe sånt. Det der var ikke bra. Det der var ikke kult, helt tatt. Kanskje, nei, du, Ida, glem det. Get away. Jeg slår deg. Du skyter jo for det gang skjer meg, kompis. Åh, herregud, hvor mye han tåler, jeg er sjokkert, jeg. Jeg skal si det rett ut, jeg er sjokkert. Hvor mye han tåler nå. Åh, herregud, kan jeg dille meg om der uten å ikke ha et skjold eller noe sånt, altså. Jeg vil ikke gå ned i gruva og sånn lenger nå, altså. Det vil ikke jeg. Det tør ikke jeg. Jeg tør rett og slett ikke å gå ned i gruva og holde på å dille med dem bow-spammerne der, skulle du si. Rapid-fire-folkene der. Det orket jeg lenger, ass. Skal vi se, er det ingen form for diamant her? Det er ikke det heller, så. Har vi bare funnet diamant, så har det vært så bra, vært så kult. Vi trenger en... vi gjør det. Det er så trist. Skal vi se, nå hører jeg en skrett, nå springer jeg fortere enn lyna. Nå er jeg Usain Bolt, da. Når jeg er helt Usain Bolt, det er bare vium, bare vium, springer til, bare vium, vium. Nå er jeg rask. Kan vi se, 33-åren, supert, vi tar med det her. Sånn, vi skal ta med her, så skal vi dra opp igjen, men jeg går virkelig ikke med tilbake igjen samme veien som jeg kom fra oss. Det gjør jeg bare ikke. Jeg tror jeg skal prøve å finne ut et eller annet på hvordan vi kommer oss tilbake herifra. Har nesten ikke mat heller, så jeg kan ikke regenerate heller. Men jeg har noen rotten mat, da.
Men da må jeg si tusen takk for å se på episoden her. Den har vært nå i det hele en halvtime med at jeg har på gått rundt på fjasa og sånn her nedi mine her. Så jeg må si tusen takk for å se på episoden her. Ta gjerne også klikk igjen en tommel opp. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne også abonner. Og likte du videoen, så gjerne ta så fortell det til vennene dine. Og likte du ikke videoen, så gjerne ta så følg det til meg. Så ta gjerne også følg meg også. På Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig god dag videre, så du får det. Så ikke minst så ses vi i morgen med en ny video. Ok? Vi ses i morgen med en ny video. Ja. Ok, ha det bra.